er det som er viktig å tenke på når vi skal kaste ting hjemme på kjøkkenet vårt? Sortere. Sortere ting, ja. Og nå har jeg tatt med meg forskjellige dunker hjemme fra kjøkkenet mitt. Og da lurer jeg på, hvor skal det bananskallet her an? Matavfall. Og når vi er ferdige å lese den avisen da, Marte, hvor skal den an da? Oppi papir og kartong. Papir og kartong, ja. Og når du har spist en middag som består av fiskeboller med tacosaus, hvor skal du kaste dem han da? Glass og metall. Og det siste jeg har her, det er plast. Og hvor skal den hen? Oppi plast. Hei, denne videoen handler om sortering. Her er det mange forskjellige kopper. Tenk deg at du er et ryddig menneske og vil gjerne sortere koppene. Hvordan kan du gjøre det? Her er min løsning. Hva har jeg gjort? Jeg har faktisk sortert på to forskjellige måter samtidig. Jeg har laget grupper, og i hvert gruppe en rekkefølge. Det er de to grunnleggende operasjonene i matematikken. Piaget kaller dem klassifikasjon og seriasjon. Vi kaller dem klassifisering og ordning. Hør hva Piaget forteller om operasjoner. Disons maintenant quelques mots des structures opératoires. J'entends par là des systèmes de transformation exécutés par le sujet, donc le prolongement des actions du sujet, mais de transformations qui peuvent se composer entre elles et donner un système fermé. Exemple, une classification ou bien une sériation dont vous verrez tout à l'heure un exemple expérimental, ou bien une table à double entrée ou tout ce que vous voulez. La oss se litt nærmere på det som jeg har gjort. Vi begynner med klassifisering. Jeg har laget grupper av kopper som laget av samme material. Jeg har brukt relasjonen samme material som. Hvilke egenskaper har denne relasjonen? Hver kopp laget av akkurat det materiale som koppen laget av, relasjonen refleksiv. Den grå koppen laget av samme material som den røde, og den røde av samme material som den grå. Relasjonen symmetrisk. Den grå koppen laget av samme material som den røde. Og den røde laget av samme material som den med blomster. Så vet jeg at den grå også laget av samme material som den med blomster. Relasjonen transitiv. En relasjon som refleksiv, symmetrisk og transitiv kaller vi en ekvivalensrelasjon. Hva brukes ekvivalensrelasjoner til? Vel, de brukes til å lage klasser av ting som har minst en felles egenskap. Legg merke til at hver kopp tilhører eksakt en klasse. Det ikke kopper til overs. Og det finnes heller ikke kopper som tilhører flere klasser samtidig. Du enig i det? Synes du denne koppen laget av metall og plast? Hva betyr det for klassifisering? Tenk deg om det. Det det som hovedsetning om ekvivalensrelasjoner forteller oss. To ting som har en felles egenskap ikke like. Det jo mange forskjellige kopper, men de ekvivalente med hensyn til denne egenskapen. Klassene heter ekvivalensklasser. Hovedsetningen ser ganske komplisert ut, men den har enkelt utsagn. Ekvivalensrelasjoner
brukes til klassifisering, og hver gang jeg klassifiserer, definerer jeg en ekvivalensrelasjon. Nå ser vi på den andre måten å sortere på. Ordning. I hver klasse har jeg ordnet koppene etter deres høyde. Jeg har laget en rekkefølge fra lavest til høyest. Jeg kan også ordne alle kopper sammen. Nå står alle kopper i en rekkefølge, fra den laveste pappkoppen til den høyeste metallkoppen. Hvilke egenskaper har denne relasjonen høyere enn? Det finnes ingen kopp som er høyere enn den er. Relasjonen er ikke refleksiv, den er irrefleksiv. Blomsterkoppen er høyere enn den gjennomsiktige koppen, men den gjennomsiktige koppen er ikke høyere enn blomsterkoppen. Relasjonen er ikke symmetrisk, den er asymmetrisk. Termoskoppen er høyere enn blomsterkoppen, og blomsterkoppen er høyere enn den gjennomsiktige plastkoppen. Så er termoskoppen også høyere enn den gjennomsiktige plastkoppen. Relasjonen er transitiv. En relasjon som er irrefleksiv, asymmetrisk og transitiv kaller vi en ordningsrelasjon. Ordningsrelasjoner brukes til å ordne ting i en rekkefølge.